Denne videoen et annonsørsamarbeid med Samsung Norge og inneholder reklame for den nye Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. På vei inn til Oslo, og klokken er før 9, sånn at jeg ikke kan benytte meg av kollektivfeltet, siden jeg har elbil. Men det er kun med passasjerer før klokken 9. Og det går så sakte, det går så sakte. Jeg er på vei inn til Oslo. Jeg holder jo på med tidenes cover-up på denne armen min. Og det er det jo veldig mange som har spurt om, for dere ser jo kanskje at den armen har forandret seg litt. Akkurat nå ser den veldig weird ut, fordi at det er to ulike stiler mikset sammen. Og oppå den gamle så er det nå bare outline til det som skal bli det råeste, kuleste ever. Da er jeg hos verdens beste tatovør. Jeg kan si det, at du er det. Sant, Jimmy? Det var dine ord. Jeg har ikke tittet i det. Så nå ligger jeg her og har masse pain. Jeg går for en litt sånn... mot det litt mer, som er litt mer sånn old school stilen fra realistisk over til det. Det er jo ikke til å stikke under stolen, det å ta en tatt... Da var det vondt, ja. Det å ta tatuering, det er ikke veldig behagelig. Akkurat der, inni der, for eksempel. Er det et vondt sted? Ja, det er ikke spesielt gøy akkurat det vi vil si. Jeg har et par smeller bak meg, som sagt. En tribal på ankel tok det jeg var 16 år i Spania. Så sinnssykt stygg. En papegøye har jeg også. Like under bukselinningen, liksom. Da har jeg en papegøye. Hvem er det som vil ha det, da? Ingen vil ha det. Jimmy, han er veldig... Han er så fantastisk god lytter. Sånn som når vi kommer og sånn skravler til bergenser som har mye på hjertet, så får jeg lov til å skravle meg helt tom. Og det som skjer når jeg skravler, det er at jeg glemmer litt av smerten. Med den armen altså, øvre del, den tok jeg hos en som ikke var like flink som jeg trodde, men jeg var ikke flink nok til å gjøre research. Jeg tok det som ble sagt for god fisk. Han er dritflink, ja, ok. Naiv. Så, nå har jeg gjort research. Jeg har funnet en fantastisk tatovør, en som heter Jimmy Duval. Jeg er en ekstremt dyktig, profesjonell tatovør. Så jeg føler at jeg virkelig er trygge hender. Så det er det jeg skal inn til Oslo gjøre nå. Jeg er så heldig som får være Samsung-ambassadør. Jeg kan kalle meg det, kan jeg ikke, Dennis? Og nå er det kommet en ny bad boy på markedet. Det er jo altså en Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G. Og det som er med Noten som skiller denne fra den andre Galaxyen som jeg har hatt tidligere, det er jo selvfølgelig S-Pen. Den elsker jeg. Den gjør dette her mulig å jobbe på. Dette blir et vanvittig bra arbeidsverktøy. I tillegg så har jo denne telefonen et helt vanvittig bra kamera. Samsung er jo kjent for å ha helt sinnssyke kamera på telefonene sine. Og jeg var faktisk innom Elkjøp her forleden, for jeg tenkte, ok, må vi ha et nytt, må vi investere i et nytt videokamera for filming? Og da ble vi faktisk enige om, både jeg og han som sto der, at kameratelefonene nå, og spesielt på en Note til Samsung, har altså en sånn fantastisk kvalitet at det er helt unødvendig å investere i et eksternt kamera hvis du ønsker bra kvalitet på videoene dine. Thank you.
Men som dere ser, så er det også mulig å filme med direktefokusfunksjonen når kameraet står i selfie-mode. Og hvis ikke det er kult, så vet jeg ikke, hæ? Se på dette her! Kameraet på den telefonen, insane! Den har selvfølgelig de tre ulike objektivene som jeg har vært glad i tidligere. Funksjon på dette kameraet til Noten. Du kan filme med direkte fokus. Det har jeg savnet tidligere, men det kan du altså gjøre nå. Altså, plastikkirurgi, thank you! Skal det være noe ansiktsløft, panneløft, øyelokkplastikk, brystoperasjon, mageoperasjon, fettsuging, arm, lårplastikk, botox, CO2, laserbehandling, Restylane, Juvederm, TO, Cial, som jeg ikke klarer å uttale en gang. Dette gjør meg provosert. Skal vi gå inn? Tid for å lage middag og egentlig runde av denne vloggen. Jeg tenkte det var litt kjekt å ta dere med på litt sånn forskjellig, så det ble litt sånn div i denne vloggen her. Til middag i dag blir det vegobuller i fløtesaus, men selvfølgelig laget på havremadsfløte. Det blir poteter, og så til og med kjøpte rosenkål. Hæ? Jeg er så giret på jul. Jeg føler at rosenkål er litt sånn julestemning uten at vi går helt inn i julen riktig igjen nå, for dette er for tidlig. Rosenkål, hjemmelaget ertestuing. Tror det blir bra. Da skal jeg gå i gang med matlaging, og så vil jeg bare ønske dere alle en fantastisk fin dag. Så gøy at dere ville titte på denne vloggen. Hvis dere synes dette her er gøy, gi en tommel opp, så skal vi lage flere av det.